Hei. En ny norsk vlogg fra Tormod. Det slår meg i dag at hvor mye jeg finner livet mitt i dag som en fantastisk gave. Hvor mye jeg i dag verdsette det synlatende enkle ting og gjerne de nære ting og enkle ting og det som har mening, det som har betydning, det som er godt, ikke bare for meg, men for alle. Jeg har gått et par tiår har jeg gått med psykiatri og med rus og vært i opposisjon mot livet. Jeg har vært en rebell mot det eksisterende system, Matrix, hvor jeg ikke klarte å innfinne meg med at systemet som jeg ser, det er til syvende og sist meg selv. Hvor vanskelig det kan synes, og umulig den oppgaven kan virke, så er det et veldig dypt point av ansvar, et veldig dypt poeng av ansvarlighet, å finne ut at alt det som jeg ser rundt meg, har jeg et ansvar i. Så det er at jeg i dag, etter å ha funnet min retning, min oppskrift, min guide, min verktøy, å lære meg å bruke verktøy som jeg hadde selv, som jeg måtte lære meg å bruke via Destiny. Lære meg å tilgi meg selv. Fordi at jeg har vært styrt av sinneprogrammer, Matrix-programmer, som stadig vekk har hemmet meg og dratt meg tilbake til mindreverd, til aggresjon, til depresjon, til tvil, til sorg, til frykt, angst. Stadig vekk har sinnet bare dratt meg tilbake igjen, inn i denne boksen, inn i dette sinnet, inn i den tilværelsen av mindreverd. En tilværelse av å være i opposisjon mot alt og alle, egentlig. Og det er det vi ser at sinnets program har gjort og gjør, driver på med, og bare hanker oss inn i disse dype hjørner og krinker og kroker av sinnet, for å gjøre oss mindreverdige, for å gjøre oss til slaver av polaritet, opp og ned, positiv, negativ, slaver av polaritet, slaver av tro, at de tror at i morgen kommer julenissen, eller tilsvarende. Altså, at en sitter fastlåst i denne boksen som okkuperer oss, på en måte. Slik at når jeg fant Destiny og min prosess med å tilgi meg selv, så lærte jeg meg, å forstå mitt eget sinn, å forstå alle programmene som jobbet i mitt eget sinn, som var programmert i mitt sinn, å forstå de programmene, de energiene, de bevegelsene, de konstruktene i mitt sinn,
For jeg måtte forstå de konstruktene for å kunne endre meg selv, for å kunne rote meg selv i det praktiske, fysiske livet, i pusten, i ærlighet, at jeg kunne finne ro i meg selv, fordi jeg hadde stillet det uendelige bråket i mitt sinn. Fordi jeg klarte å stille det uendelige støyen og forvirrelsen og kaoset, emosjonene, symptomene som sinnet mitt representerte. Jeg klarte å stille det med å tilgi meg selv og ved å endre meg selv for de mønstrene. Ved å forstå mitt sinn, forstå de programmene. Så klarte jeg å finne bakkontakt. Så klarte jeg å finne mening. Jeg klarte å finne en tilpust. Jeg klarte å finne en veldig, hva skal jeg si, sterk spire til liv inni meg. Og finne balanse mellom mitt sinn, mellom mitt værende og min fysiske kropp. Finne balanse i meg selv, i det triangelet mellom sinn, værende og kropp. Mind, body, beingness. Og det slår meg i dag at hver dag for meg er en gave. Hvert år jeg lever er en ny gave som jeg har lært meg å sette pris på. Og virkelig verdsette, og gjøre det jeg kan, gjøre det jeg kan i dette livet, for at livet skal bli så godt som mulig for alle involverte. At jeg passer på at jeg ikke velger de der snarveiene, jeg kaller gjerne det, at jeg ikke velger snarveiene som går inn i polaritet, som går inn i en lyst, en fantasi, en desire, en lyst, en drøm, en energi, en slags zombie-tilværelse, bare tenk, jeg bare zoom inn i dette sinneperspektivet her, og så bare ligger jeg og godter meg i dette energien her, bare suger på energien som en avhengig. At jeg suger fast i energi i sinnet mitt, som om det var amfetamin, eller kokain, eller hasj, eller alkohol. At jeg ender opp med bare gjør meg selv avhengig av energier i sinnet mitt. I stedet for å finne det fysiske, faktiske iver og tilstedeværelse. Iver og tilstedeværelse og grunning i mitt eget fysiske kropp, som blir en slags fysisk energi. En faktisk energi, en person får en metafysisk bling-bling-energi, som egentlig ikke er noe ekte i forhold til min lever, mitt hjerte, min mage, og så videre, som er faktisk fysiske substans og energi. Slik at for meg, så er det det at å gjøre livet så godt levelig for alle involverte, med å se hvordan jeg har levd, hvordan jeg var fastlåst i Matrix, i skizofreni, i rus, og hvordan jeg kunne fri meg selv fra det forholdet, med å lære meg å tilgi meg selv, og finne en ro, en tilstedeværelse i min egen fysikk, i stedet for å være tapt i bilder, fantasier, energier, drømminger, bare se på ting i sinnet, se på den metafysiske virkeligheten, se på filmen i sinnet, bare være tapt i den evige boksetilværelsen, som er bare en slags
batteri, at jeg er et batteri for denne the mind, det sinnet. Det er jo ikke ekte liv. Det er bare fake, for å si det sånn. Det er jo falske nyheter, for å si det sånn. Jeg forstår i dag hvordan livet, hva skal jeg si, fungerer ut fra et ståsted av oneness and equality, av at alt er enhet. Alt er enhet, og alt er i rettferdighet. Og at det er på en måte oppskriften på himmel på jord. I enhet og rettferdighet. Det er ingenting som kan bryte det, på en måte. Det er et slags kode av livet, kode av planter, mennesker og dyr. Enhet. Enhet og rettferdighet. Oneness and equality. Slik at jeg ser hver dag og hvert år som jeg får på denne jorden, som en gave, og jeg vil gjøre det jeg kan for å se at vi kan starte nye systemer som har bakkontakt, som er jorda, som er gagner alle. Og vi stopper den der egoet i sinnet vårt, stopper den grådigheten, stopper alle de mindplay, altså sinnespillet, rundt og rundt og rundt i det gamle whatever, rundt og rundt og rundt, og resirkulere gamle emosjoner, resirkulere minner, resirkulere oss sjøl i metafysikk. Passen for å være ordentlig til stede i det fysiske som praktisk, fysisk virkelighet. At det er kroppen i seg sjøl, det er praktisk, fysisk virkeligheten som skal være drivkraften. Det er kroppen i seg sjøl som praktisk, fysisk virkelighet som skal være drivkraften. Istedenfor å bli drevet av en slags bildefrekvens, et bilde, en støy, en emosjon, en energi i sinnet. Men det er ikke å frykte eller hate eller prøve å trenge vekk sinnet. Men forstå det. Men forstå alt det som sinnet representerer. For å kunne endre det. Men forstå det for å kunne endre det. Og det er en prosess som jeg har gått nå i 6 år. Gå en prosess gjennom mitt schizofrene sinn og komme ut. På andre siden kan jeg gjøre det. Komme ut som et nytt menneske på mange måter. At jeg har funnet en mening med tilværelsen min. At jeg klarer å se at jeg klarer å se at jeg kan med denne videoen her for eksempel gi et slags testament videre til andre for å inspirere. Bruke hver dag for alt det han er verdt, på en måte. Og vær til nytte. Fordi at vi ser jo det at de systemene som vi har i verden av myndighet, govern mind og consciousness og alt dette her, det holder på å rase, og det er veldig ødelagt allerede. Men se på alle systemene, alt det grusomme som skjer i verden. Det er jo ustanselig bråk og støy og lidelse i verden. Og det kommer av at vi som enkeltindivider må finne ansvaret for de ekle tankene som vi ikke vil presentere til noen. At vi må ta ansvar for det som bor i sinnet vårt, som ikke vil vise til noen. At vi må ta ansvar for oss sjøl fullstendig. Alt av oss sjøl. Alt det som vi registrerer på vår radar, i vår tilstedeværelse. Fordi det har en effekt. Det har en effekt.
Selv om jeg kanskje vil bare fortie det og nekte for det og stue det vekk i krinker og kroker og glemme det og drikke det vekk og røyke det vekk og skyte det vekk og gjemme alle de ekle tankene, gjemme all den negativiteten. Det er det som på en måte, det er det systemet forteller oss hva vi gjør. Systemet sier bare, use this Coca-Cola, you feel fine, bla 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 bla. Altså, vi er nødt til å finne, og det er ingen away, vi kaster liksom vekk ansvaret, men det er her. Så for meg, i dag, så er livet en fin gave. En utrolig gave. Som jeg prøver å vise omhu og oppmerksomhet. Når jeg skal manøvrere meg i, for å si det slik. Og jeg bruker... Jeg er veldig glad for at jeg er i livet i dag, og at jeg får den sjansen til å fortelle om mitt tilfelle, min erfaring, gjennom psykiatri, gjennom rus, gjennom sabotasje, gjennom lidelse, gjennom å være i opprør og i konfrontasjon med alt og alle i mitt sinn, for å si det slik, til å finne den bakkontakten, til å finne den roen, den komforten, stabiliteten, den sikkerheten i meg selv. En uendelig sikkerhet i meg selv. Som jeg får ved å finne meg selv. Som fysisk, praktisk virkelighet. Og det er... Det er jo uendelig, for å si det slik. Så hvis du har spørsmål om selvtilgivelse, eller skizofreni for den saks skyld, om... Dette her, så still meg gjerne spørsmål. Jeg tar gjerne imot spørsmål, og ja. Takk.